Ja, hei igjen, folkens. Velkommen til mine fiskeflur og bluesman Kevin. I dag så Anna Popovic jeg spiller. Helt fryktelig rå dame på gitaren. Verdt å ta en lytt. Uansett, siste tida så jeg grublet fælt på noen nye fluer og styret fælt både dag og natt. Så i går natt kom åpenbaringen. Vingemæver, spennspinner, dev. Så Vingus Maverus kom plutselig en utgave med opp inn i hackle som spennspinner. Og jeg har kalt den serien der for Corona-serien. Det synes jeg passet greit. Den ligger der søvnløs og grubler og rører. Uansett, jeg tok Vingus Maverus på litt kurvakrok opp inn i hackle. Og så tok jeg standardmæveren min. Kan se bilder nede nå. Standardmæveren min. Pluss at jeg tok Vingus Maverus. Ikke opp inn i hackel, men med organza. Så ser jeg bildet nede nå, så ser dere forskjellen på de tre fluene. Den jeg band først, den med opp inn i hackel, er selvfølgelig mye mer knotet å binde enn den med organza. Men det blir mye finere da, og litt mer stas med opp inn i hackel enn med organza eller poly eller sånne ting. Uansett så er det... Hvis dere skal binde med organsene, så er det disse organsene skitene her sånn, som funker. Nakket opp inn i hackel, jeg bruker den gamle klinakken min, brun. Kan bruke standard brun. Ellers er den fin denne her sånn, den der Cape Dunn Grizzly. Den har den på nordisk, og veldig fin til masse. På denne, når jeg skal bygge opp mye kropp nå, så sparer jeg litt på antronen min, så jeg bruker den Super Fine Dry. Veldig lett å døbbe. Kan døbbe lang stripe og legge det fint. For det er viktig med denne frueflua her, at proporsjonene er riktig. Orange Flyrite. Kan også bruke all slags døbbing på en svarte Flyrite og alt mulig. Krok. Arex FW510. Den som heter Kurva tørrflue. Svart tråd. Hva som helst. Jeg kjører en Semperfly 12.0 Voxa. Men uansett da, i går så tok jeg en sånn flytetest. Jeg har alltid en bolle med vann når jeg binder fluer. Og så har jeg da TMC Dry Magic fettet. Som jeg tar på vingene, sånn som på denne spennspinneren, så er det bare Dry Magic, eller fett på vingene. Kanskje litt på front. Og pelmet vanns. Og så tok jeg den standardmæveren min, med fett på, palmet vanns. Og så tok jeg med opp inn i hackel, fetta, og palmet vanns. Og så er det å ta bildet, og så er det bare å følge med på klokka. Greia var at standardmæveren i 14 eller 16 krok med organsa, den sank etter 20 minutter. Vingemæveren i 10 med organsa sank etter 20 minutter cirka det nå. Men vingemæveren med opp inn i hackel, den fløyt og fløyt og fløyt. Den tror jeg fløyt 4-5 timer i går før jeg kom ned i caven så lå den på bånd. Så det er uten tvil hva som flyter best. Det kan kanskje se ut som at organsaen er litt penere på vannet, men når jeg tar bilder oppunder, så ser jeg helt klart at hackel er finest. Har jeg fått med meg alt i dag da, tror du? Ja, den er jo litt knotet å binde denne flua, men vi gir et forsøk. Viktigst av alt er å få kroppen riktig. Har vi fått med alt? Ja, da kjører vi i gang, så ser vi hvordan det går. Ok, folkens, velkommen tilbake. Her ser vi da en spent Vingus Maverus, koronaflua. Skal vi prøve å lage en tilsvarende. Som dere ser, det som er viktig er å få litt oppdeling mellom bakkropp og mellomkropp. Det tror jeg er hele hemmeligheten, også å få rette kula litt tjukkere bak, avsmalt foran. Så vi gir et forsøk. Jeg er fortsatt veldig uvant med når jeg bruker dette LED-lyset, sånn spesiallys, så får jeg sånn veldig motlys. Da ser jeg litt kleint. Men, ping! Vi prøver å få det. Døbbing nå da, mer der. Whip finishen er der.
Da har vi alt her. Da tar vi fram en god porsjon dubbing. Det går mye dubbing til dette greiene her. Ta fram en kladd. Sånn. Legger du der. Så starter vi. Lager et fint fundament over hele. Mens jeg først fikk spørsmål her, går om det med tvinning av tråd. Så jeg ser nå, så tråden min ganske tvinnet. Nå skyter den mot min høyre side. Det vil jeg ikke. Jeg snurrer den tilbake mot der for å rette den ut. Det var litt for mye. Der den nøytral. Det der jeg liker å binde kroppen. Nå er den nøytral, så det ikke noen spinn i tråden. Men når vi skal feste inn ting, så surrer vi den motvurs. Sånn. Da ser du at tråden vrir seg mot min venstre side. Sånn. Så når vi skal feste inn da, så legger tråden seg automatisk inn mellom fingra. Det er greia. Jobb med tråden og få tråden til å gå hvem vei dere vil, ettersom hva du skal feste inn. Dagens tips, der var tråden min flat. Da surrer jeg, noe jeg jævlig god på. Godt bak i kroppøyen, til hit omtrent. Slå en liten halvstikk, dobbelt halvstikk. Jeg gjør ofte bare for at tråden skal holde seg. Sånn. Da ramler ikke den nedover. Stammen her, sånn som ofte skjer. Og så for å bygge dette fundamentet til denne bakkroppen her, så blir det mye dubbing. Tynt. Ikke en svær kule, men som jeg pratet mange ganger før, flere runder med tynt. Så nå lager jeg meg en stripe nedover her. Denne dubbingen er jo så lett å dubbe at det er bare fryd og gammel. Sånn. For at dette skal bli holdbar flue, og at den ikke skal trekke helt fryktelig mye vann raskt, så er dette viktig. Det så vi jo på flytetesten i går. Han lå jo flere timer uten at det endte med havari. Så, nå binder jeg meg opp til dit jeg skal avslutte bakkroppen. Det er der omtrent. Midt mellom spissen og mottageren. Da har vi en riktig kropp. Så går jeg meg bakover igjen. Nå har jeg laget et godt fundament. Sånn. Og så er det mer dubbing. Mer dubbing. Dette her kan jeg jo egentlig ta så laget i fortfilm. Men skjønner Solberg hvordan han gjør det? Nei, det gjør han ikke. Sånn. Opp med deg, sånn. Veldig ofte på svermingene på sommeren, så stort sett slutten av mai, juni, begynnelsen av juni, så når du padler rundt på vannet, så ser du jo lika ligger strødd, spesielt på kvelden. Så ligger det mye lik. Og jeg tror den er veldig glad i å gå og rødde av lik. Jeg har stort sett brukt Vingus Mavrus til det. Men jeg har en formenelse om at dette her kommer til å bli et vellykket prosjekt. Så sommeren og våren kan ikke komme fort nok. Nå har jeg en del, eller i hvert fall noen nye fluer, som jeg er utrolig gira på å teste. Det er nesten sånn at jeg blir litt småkvalm. Sånn, og så bygger vi kula tjukk i rumpen. Ikke flat i rumpa sånn som solbarnskjål er, men fyldig og fin. Sånn. Der er litt tidskrevende flue dette her. Men det får bare være. Det er bare å ta tida til hjelp og ikke stresse. Sånn. Opp med deg. Og så går vi litt. Jeg tipper det at jeg skal ikke ha den noe tjukkere foran det han er der. Så da konsentrerer vi oss om midten og bakover. Sånn. Vi
Sånn. Og så hardt bak her, så ikke dette ramler ned. Sånn. Jeg husker så godt som ung gutt. Jeg satt opp på mitt lokale vann. Jeg lånt båten til kompis og fatter. Satt der helt rolig på vannet, og det plutselig hadde jo svermet på dagen. På kvelden så satt jeg bare rolig i båten, så hørte jeg bare sånn blup, blup, blup. Og bare noen meter fra båten så gikk det en skikkelig pudding. Og åt rødda vingemæver. Og jeg husker pulsen økte så jævlig at jeg holdt på dette etter båten. Jeg la flua bare fortommen på utersiden av båtkanten. Rød pioner. Satt der og ventet. Fisken nærmet seg. Og han bare tok blump. Og jeg bare løftet stangen og fullt helvete. Den var 2,2 kilo. Da var jeg kanskje 17-18 år gammel. Husker det som det skulle vært i går. Sånn, nå begynner det å ligne noe her. Nå begynner trådsnella å jamre seg også. Han har jobbet overtid om den trådsnella, så han er litt vrang om øra. Det har blitt litt mye tid med Kevin. Men det er noe annet å finne på. Grisekalt ute, jeg gidder ikke å stå i fjorden og fryse. Ræva meg 8-10 kulle. Sånn. Litt til nå så er det der. Så begynner det vriene. Hekle. Sånn. Så nå bygger jeg opp bare litt imot mellomkroppen her. Nå synes jeg det at den kroppen der er grei. Bygger opp litt her, ser han faller ned litt, bygger over det, så det blir stramt og godt. Sånn, og dit. Der ser jeg meg happy med den bakkroppen. Så surrer jeg meg litt her, så lager jeg et godt fundament. Så skal vi feste inn hekle. Vi må passe på så vi har litt åpning. Mellom her og her vi fester en hekle. Jeg har klargjort hekle. Fester det inn så jeg skal ha en cirka en millimeter å gå på. Der. Sånn. Fester jeg inn dette godt. Sånn. Går ganske langt frem med tråden på grunn av det blir en god vei vi skal surre. Og det som fort kan skje nå, at dette er såpass sjukt i enn dette her klær nå at det knekker, men jeg prøver bare å bende første tørn forsiktig, for vi skal jo binde alt dette ned hardt etterpå. Sånn ja, tette tørn. Super tette tørn. Drar fibra bakover. Må jeg snart gå over til hekkelklemma. Sånn. Der tar jeg altså hekkelklemma mi. Nesa mi renner litt i dag. Jeg ligger med rumpa bare i natt. Sånn. Helt tett. Gjør dette her. Sånn. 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 Nøysomt arbeid dette her. Det er litt pirkejobb. Det er mye trening å få dette her. Og det skal sies, enkelte dager så får jeg ikke noe greie på det ordentlig selv. Men det er ikke så fryktelig nøye. Det er flue som skal ligge som et vrak på vannet. Som det er litt grann av sjangla vangla, det tar vi ikke så høytidlig. Låser vi her. Sånn. Har den. Så strammer jeg opp, så låser jeg litt ekstra skikkelig. For dette er ikke noe viss at dette løsner også. Sånn. Og så gjør jeg som jeg gjorde i stad. Oi, oi, oi. Tar en
dobbelt halvstikk. Fester den her så ikke dette stikker noe sted. Sånn. Så det å begynne å fordele. Dette har jeg vist dere før, hvis dere har sett på alle videoene. Fordeler vi. Finner jeg midten. Prøver at vi skal ha likt på hver side. Sånn. Opp der. Opp der. Jobber litt med dette her. Og så ser jeg den mengden der. Ser grei ut. Og så har jeg den mengden der. Kanskje litt mye. Det er fort gjort at det blir litt mye på min side av en eller annen rar grunn. Så tar jeg litt av fibra. Og drar over her nede og klemmer. Klemmer. Sånn. Klemmer. Sånn. Da ser dere. Nå har jeg samlet dem. Og det er ganske likt. Om det ikke er helt likt, det blåser vi. Det skal være en dev maver som ligger på den. Så er det folk kontakt med meg som de sliter med. Jeg skal ta oss og vokse den der snella litt. Frem med nesa. Hva så? Der tenker jeg en god kjeft. Der. Og så snører vi vår skinn igjen. Der. Nå er kunsten å ikke surre hardt. Da blir det bare rør. Så nå surrer jeg meg inntil her. Har litt avstand på tråden. Jeg går kryss over. Holder. Under. Kryss. Fram. Tar meg den siden først. Går over. Strammer litt. Og har jeg tvinn på tråden etter veien. Holder jeg tråden. Tvinger den ned i rota. Således. Nå henger den der. Så tar jeg tørn foran. Prøv å låse. Så ikke gjør noe faenskap. Sånn, nå står den. Sånn. Og så går jeg bort igjen. Tar en tørn til. Drar den godt ned i. Låser tråden foran. Sånn. Der. Står den fin den så lenge. Vi skal jukke dette mer til etterpå. Så motsatt side. Rundt. Der. Og så fort tråden ned her. Oi, det var ikke helt nøye. Kan ta trykke tråden ned der. Sånn. Ned der. Holder den. Går fram. Sikrer. Der ser du den ble veldig smal. Da tar jeg en runde til rundt. Og så drar jeg ned. Da kommer den. Der. Sånn. Fram og låse. Der. Det er ikke vanskeligere enn det der. Så lenge han gjør det rolig og ikke stresser og tar det for hardt. Så tar jeg 8-tals-turn her for å sikre alt. Sånn. Drar til litt. Drar til. Drar til. Passer på så at ikke dette bryr seg. Sånn. Sånn. Dette ser veldig bra ut. Og så går jeg opp, så tar jeg en runde, og så tar jeg en, legger den helt ned i rota, sånn, spriker, da spriker den, fram, oi, du skal ikke med, sånn, opp andre siden, legger en turn inni der, en helt ned i rota, der, 8-tall surrer litt. Wing, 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 wing. Der.
klipper av den ene som kom på utsida. Dette ble ikke gærent. Kan du klappe deg selv på skuldra, Tommy? Og så går jeg bak her. Her tar jeg noen harde tørn. Binder ned det partiet her litt. Sånn. Binder litt hardt her. Bare så hardt at tråden ikke ryker. For vi skal ha det partiet her svart. Og tynt. Sånn. Der omtrent. Sånn. Yes. Så orange dubbing. Bare dekke. Originalt så jo stokkmæveren. Skogstokkmæveren ikke så veldig oransje. Han ganske svart. Men jeg har noe forbasket trua på det hotspotten her. At det kan gi det lille ekstra. Akkurat som jeg sier når jeg foreleser naturfoto. Ting med det lille ekstra kan være bra. Og så går vi opp hit. Og som jeg har bindt spinnere før, oversida spiller ingen rolle, men undersida. Så vi snur stikka mot vårs. Og dubber. Pass på at vi ikke binder ned materialet her. Sånn. Helt innunder der. Sånn. Strammer opp litt igjen. Så tar jeg en 8-tals. Der. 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 Jeg må faktisk ha litt mer dubber. Heller for lite å ta på flere ganger enn kladd der. Sånn. Der. Opp med deg. Så er det ikke å få med den. Den. Der. Der. Omtrent. Da ser dere, da er den jo svart oppa. Det vi kan løse det med er å bare ta, hvis dere plager dere. Selv synes jeg også det kan være litt, litt grann kleint å se på noen gang her. Men vi bryr oss ikke stort om det. Det er bare å ta, hvis dere vil dekken, ta litt mer dubbing. Og ta et par surringer fra denne siden. Mens dere ser over vante. Sånn. Dit. Da kan vi ikke ta på mer. Sånn. Da ser du det orange. Der. Og så litt svart dubbing igjen. Kan bare ha vekk den der fjasen der. Sånn. Nå skal vi bygge framkula. Eller framkroppen. Og huet. Det var det fælt. Ja, vi binder den her uansett. Mer svart dubbing. Sånn. Der. Pass på ikke binde ned noe her klær. Der. Sånn. Sånn. Bygge den litt kraftigere. Der var det kommet noe inntrenger i dubbinga. Jeg anbefaler alle å lære den teknikken med å binde opp hackle. Det er fryktelig fint på døgnflur. Og maver. Jeg skal binde opp disse her på mindre maverfluer. Sånn. Sånn. Så går jeg meg ned dit. Der. Ser jeg meg happy. Sånn. Bygger et fint hue.
Vingus Maurusene mine, så lakker jeg huet. For meg var den ganske blank I toppen. Der. Men det trenger jo ikke dere å se at jeg gjør. Så da erklærer jeg herved Corona Vingus Maurus spent for ferdig. Sånn. Jeg har en utstikker der, jeg kan ta også kappa. Gå inn der og zopp, ha med den. Sånn. Dette synes jeg ble bra. Det håper jeg dere synes også. Der. Har vi Vingus Maurus spent. Koronafluga. Jeg viser dere bilder av de andre, de gidder jeg ikke å binde, den klarer å binde selv. Og neste flue ut nå blir enten den matuka mine binte med jungelkokk-hekkel, eller så går vi på noe døgnfluer. Vi får se. Det blir ikke så jevnt med filmen fremover nå, men I hvert fall en film I uka. Så her har du flua. Tusen takk for at dere følger meg og abonner gjerne for det som ikke gjør og inviter fiskekompis her. Så takker jeg så mye for meg, så ses vi igjen. Ha det bra.